Hei! Jeg heter Helga, og jeg jobber som fagrådgiver på olje i Naturvernforbundet. Den våren her så skal regjeringen avgjøre om de skal tillate oljeboring helt nord i Barentshavet, innenfor iskantsonen. Iskanten, eller iskantsonen, som er den mer korrekte faglige betegnelsen, det er overgangen fra fast is til åpent farvann. Det området her, det er et økologisk hotspot for livet i Arktis. Det vil si at det er veldig mange arter som lever, bor, spiser og formerer seg her, og som er helt avhengig av det området her for å overleve. Ifølge Polarinstituttet så viser deres oppdaterte forskning at hele iskantsonen, ikke bare isen, men også det åpne farvannet, er viktig for livet i Arktis. Basert på denne kunnskapen, så anbefaler alle de miljøfaglige etatene, det vil si Polarinstituttet, Havforskningsinstituttet og Miljødirektoratet, at grensa for iskantsonen bør settes lenger sør enn i dag. Men det er mange som ønsker å bore etter olje i det området her. Derfor så er det uenighet om hvor grensa bør gå. Oljedirektoratet ønsker for eksempel og flytte grensa lenger nord, slik at oljeselskapene kan få tilgang til et større leteområde. Men artene som lever i Arktis, de er jo allerede truet av klimaendringer, forsøpling og miljøgifter fra oss mennesker. Så oljeboring innenfor iskantsonen vil kunne innebære enda en belastning for disse sårbare artene. Vi i Naturvernforbundet mener derfor at det er viktig at regjeringen lytter til fagkunnskapen i denne saken. Det innebærer at man setter en sørlig grense mot oljeboring i Barentshavet. Det var alt jeg hadde å si. Tusen takk for meg!